Ja, da har jeg tenkt å komme med en liten morsomhet. Og da tenkte jeg å fortelle litt om musikken. Jeg har ikke så mye greier på musikk. Jeg er nok en bedre hører av musikk. Og jeg er voksen opp. Ja, nå spør jeg ikke for løye, altså. Er det dere hører nå? Vi har litt utfordring. Nei, vi har ikke noen utfordring. Det går veldig fint. Det med musikken, jeg er jo voksen opp i en bitte liten pinsemenighet på Finnøy. Det var bare en avdeling under Stavanger, Sion Stavanger. Og han far var filialbestyrer der. Vi var rundt om, det heter ledende eldste, heter det på. Men vi kalte han bare for filialbestyrer. Det var en utpost. Og vi var ca. 15 sjeler. Og vi klarte oss med tre etter navn. Så det var lite, det var mest som en liten sekt, eller det var mest mindre enn en sekt. Det var mest som en insekt. Og der hadde vi mye musikk. Men siden det var så lite der, så gikk jeg også på bedehuset, og gikk i kirka. Så jeg kan kanans språk. Både på pinsevensk og sambandsk. Og jeg vet hva tid jeg skal reise, sier Jammer i kirka. Så jeg har en grundig grunnopplæring. Jeg kunne mest kalt meg for Samuel. Jeg er voksen opp i tempelet, mer eller mindre. Og jeg likte musikken. Og jeg var ikke av de som alltid skulle ha den kuleste musikken, men jeg ville ha en tostemt. Det er bare én ting som er bedre enn tostemt. Det er tristemt. Og at det gikk sent, det gjorde man ingenting heller. Det var noen de kunne synge så sent, det var rett før vi tenkte, går han senere nå, så velter han. Ikke sant? Men det gjorde meg ingenting. Jeg tror ikke hverken trommer eller bass for å tenke noe. Men det jeg reagerte på, ja, du vet at det, jeg husker når at de rekna, når at trommer var sunn. Og det var mye sjau og spektakel om det. Og før det så var det bassgitaren, den var kristelig gjort på min tid, så det hadde vi fått med meg. Men før det, vet du, kunne de si sånne ting som at djevel bodde i trekkspillet. Helt forferdelig. Hvor kan de si at djevel bodde i trekkspillet? Det bare høres sånn ut. Men det som jeg reagerte på, det var melodivalget. Du hadde da glad-melodier og god-melodier, eller glad-melodier og trist-melodier. Og vi har jo alvorlige sanger, og vi har lovsanger og slikt. Og så bytte de om feil melodi på feil sanger. Husker jeg når at mannsgruppe, og de sang fint. Og jeg likte sangen, men de sang. Uti er fryd på de gjenløste sti, sånn det. Og jeg trodde jeg visste hva fryd betydde. Og hadde en idé om hva gjenløst var, men melodien gjenspeilte ikke teksten. Og ikke ble det bedre når de sang om dommen og døden i valsetakt. Himmel og jord skal brenne, høyre og forsvinne. Ikke sant, vel? Og jeg skjems litt av dette når jeg kalte med meg kamerater. Altså, men så kom jeg på det, ute i den profane verden, det var ikke bedre der. Det var, og det gjorde at jeg slapp det litt mer av, for at det er en sang som har sunget her i Norge. Bedehusfolk også har sunget, men sjelden på bedehuset. En sang som handler om håpet der fremme, noe vi ser frem til, og om formaninger som kan gjøre at vi kan gå feil og ikke få oppleve dette. Og så har dette fått en tittelig-ti-melodi. Og dermed så betyr, dermed så har folk sunget denne sangen i fire generasjoner uten å forstå den alvoret. Helt den kjørte ned gjennom Setesdal, og så fant de den rette melodien på den. Og da skal jeg ta og synge den. Jeg ser hun Signe her, vil du spille? Ja, det er så kjekt når de er villige. Thank you.
nattene blir lange, og mens kulla setter inn, sier musemor til ungeflokken sin. At hvis ingen går i fella, men passer seg for den, nå skal vi alle sammen feire jul igjen. Og da vi synger hei san hoppsa, og vi synger fallera, for på julekvelden da skal alle sammen være glad. Og hvis ingen går i fella, men passer seg for den, skal vi alle sammen feire jul igjen.